Sørlandets travpark Sleipners nordiske kamp, spårtrappa. Fem ekipasj samler opp bakom startbilens vinger for lang distans, og jeg sier vær så god, Kai Sundberg. Da har vi ca. 100 meter igjen til start. Da er vi i gang. Løp 10 Sørlandstrappark, Sleipners nordiske kamp. Kjapp ut der. To Vålen, Nikolai lenger ut. Kommer 4 Philip S imellom. 3 BV Rune. Forsiktig innledning. 5 Grislo Dingel har bak seg. 1 eller rask. En til tet, 4 Philippes får opp utvendig for seg. 3 BV Rune, 3 BV Rune er i ferd med å overta føringen. 3 BV Rune har i ryggen, 4 Philippes har bak seg. 2 Waller Nikolai, 5 Grislo Dingel, 1 Elrask. Mats Juse der fremme med 3 BV Rune, første 500-ringen satt til 25,3. Da går Kjomsland til verke ut i anspor med 5 Grislo Dingel. 200 igjen til mål, 3 BV Rune, 4 Philip S bak seg. 2 Waller Nikolai, der er anspor, gjør 5 Grislo Dingel, får med seg 1 Elrask. Går smått og pent med 3 BV Rune. 3 BV Rune har i ryggen 4 Philip S. Der har han spor, gjør 5 Grislo Dingel. Vi kommer opp til første kilometerpasseringen. Satt den til 24,9. I det andre par utvendig har vi en Eldraska innenfor seg. 2 Våler Nikolai. 1500 igjen til mål. 3 BV Rune har i ryggen, 4 Philip S bak seg, 2 Waller Nikolai, 5 Grislo Dingel drar fortsatt ansporet med seg, 1 Elrask. Uforandret de fem hestene som skal gjøre opp om Sørlands Travpark Sleipner nordiske kamp. Drøy 1100 igjen til mål, fortsatt med 3 BV Rune. Kommer til 1500 meter på 24,4. Det går suksessivt fortere i det vi har runden igjen til mål med 3. BV Rune har i ryggen 4 Philip S bak den. 2 Waller Nikolai, 5 Grislo Dingel drar fortsatt anspora bak seg, 1 Elrask. Tar straks patt på den siste borte langside nå med 3 BV Rune. 3 BV Rune har i ryggen, 4 Philip S, 5 Grislo Dingel. Her første ansporet bak seg, en Elrask, i tredje innvendig sitter 2 Waller Nikolai. Det er temposkjerpning nå med 3 BV Rune, har fortsatt lengden til 4 Philip S i ryggen. 5 Grislo Dingel er første hest i ansporet, angriper gjør 1 Elrask, det vi har 500-ringen igjen. Det er 3 BV Rune, 5 Grislo Dingel, 1 Elrask i bredden, fast i lederryggen 4 Philip S. Bak disse 2 Waller Nikolai, så galopper 1 Elrask er kjapt ned på igjen. Togger på fortsatt via tredje sporet, i det vi straks er klar for oppløpet med 3 BV Rune. Sitter og kikker utover Mats Jusse, 3 BV Rune passer på 4 Philip S i ryggen, 5 Grislo Dingel i hans spor, lenger ut kommer 1 Elrask, prøver også 2 Waller Nikolai, men det er 1 BV Rune. 1 BV Rune prøver å stikke unna, gir åpning til 4 Philip S. 3 BV Rune Mats Juse leder rundt om. 3 BV Rune vinner Sørlands Travparks løp nordiske kamp Sleipner foran 4 Philip S. Så er det jevnt om tredje.